Det var Letta sportslig leder som I dag kunne meddele at sesongen går som planlagt for Haugesund Seagulls. Det har blitt jobbet dag og natt, 24/7 av mange I klubben, A-lagsspillere, styre, støtteapparat, frivillige. Summen den vil vi ikke helst ut med ennå, for vi har ikke helt I mål, men vi jobber jo fortsatt med å få inn mer. Hvordan ser en for seg at sesongen 2020-2021 blir nå? Nå blir han som planlagt. A-laget går som normalt. Og hele breddeavdeling og hockeyskole og oldboys og damer og alt går som normalt nå. Haugesund Seagulls det eneste førstedivisjonslaget på Vestlandet og kan I så måte gi et godt tilbud. Tverdorøy derfor takknemlig for støtten. Et stort hjertelig takk fra gullsponsorer til den mann I gata som har vært med og bidratt til at vi kan få lov til å ha ungdommen vår og A-laget vårt opp I dette systemet. Det fantastisk. Men vi skal jo ikke stikke under stol at vi jo ikke den største sporten. Men vi som brenner for dette, og ungene våre, og de som her, vi synes jo det fantastisk. Og vi synes jo det litt greit, og ikke at alle skal spille fotball eller håndball eller det, så det jo en litt sånn sport utenom. Både nye og gamle støttespillere har kommet til den siste uka. Den sportslige lederen innrømmer imidlertid at klubben må passe seg for å ikke gå på tiggerferd foran hver sesong. Det kan vi ikke. Vi må jo ta tæring til næring. Og jobbe knallhardt nå på budsjettsiden, og vi må nok spinke og spare litt, og spare de kronene vi kan, og vi kan ikke bruke penger vi ikke har. Det går jo ikke hvert år. Så vi må skjerpe oss.